president. Det positivt at regjeringen har tatt et ansvar i forhold til nordisk koordinering, eller nordisk samarbeid når det gjelder disse fagene. Og jeg håper jo at det arbeidet som nå settes i gang, og der vil jeg gjerne spørre statsråden om det slik at Utdanningsdirektoratets arbeid som skjer frem mot 1. november, også rettet inn mot det nordiske samarbeidet og hva slags kontaktflate man der legger opp til. Og jeg håper jo også at man når det jobbes med dette vil gå litt tygge og bedre inn i forhold til hva som vår nasjonale politikk på dette området. For det jo slik at skal vi finne gode fellesnordiske løsninger, ja, så burde vi ha gode nasjonale løsninger også. Vi må ha noen gode løsninger generelt som kan fungere i Norden. Og der det dessverre slik at vi også i det nasjonale bildet nok ligger litt i bakleksa. Vi ser at på videregående utdanningstrinn så har det vært svært problematisk å få til utdanning innenfor denne type fag. Det har fra faglige miljøer vært tydd til privatskoleløsninger for å prøve å kunne løse oppgaver som det offentlige skoleverket ikke har sett seg i stand til å gjøre. Et eksempel på det Hjerleid videregående skole, som fylkeskommunal som alle andre, men som altså måtte lage en privatskolemodell for sin treskjærelinje. Og den altså ikke mer privat enn at den eiet av fylkeskommunen, men den altså laget i den modellen for å finne en løsning for den type elever. Samme skole har forsøkt å få til en utdanning på smedfaget, og fått avslag fordi den privat. Den fylkeskommunalt privat. Det jeg tror denne problemstillingen beskriver, det at disse fagene lite egnet til å falle inn i den litt sjablongmessige tilnærmingen som vi har i utdanningsløpet. 3 + 3 + 3 år. Dette fag som handler om håndbåren kunnskap, og skal vi greie å løse dette, så må vi ha respekt for den egenarten som disse fagene har. Og håndbåren kunnskap, det handler ikke om forelesninger, det handler om praksis. Og det helt riktig som statsråden påpeker, det ofte litt voksne folk som gjør dette. Og det henger jo sammen med at det et større tidsbehov. Du må lage mange gjenstander, du må lære hånden til den øvelsen det og du må være i et en-til-en-forhold med en håndverksmester på det området for å lære det. I Japan har man utviklet dette. I Japan har man egne, vi ville vel kalle det statsstipendiater, tror jeg, som håndverksmestere, og som blir betalt av staten for å videreføre sitt håndverk. Og det ekstreme eksempelet jo et kjempestort Shinto-tempel som bygges opp, og ikke før det bygget opp, så rives det ned. Fordi man aldri skal glemme hvordan et slikt tempel faktisk bygget. Man skal holde prosessen i gang. Det til ettertanke, og det når man utvikler utdanning på dette, så må man altså løfte hodet litt ut av vanlig videregående skolefold, og så må man tenke hvilke premisser må tilfredsstilles for at vi faktisk skal ha et klima for, eller en mulig gode ramme for å utvikle disse fagene. Gjør man det, så tror jeg også man vil øke statusen til fagene, og jeg tror man vil også få styrket interessen blant folk som vil søke seg dit. Så jeg enig med statsråden i at dette fint å koordinere med kulturminnevern og museer og sånt. Det ikke noe tvil om at det en stor avtager av oppgaver. Men det også slik at de aller fleste av de vi snakker om selvstendig næringsdrivende. De lager møbler, de lager sadelutstyr, altså utstyr til ridning. De lager gjenstander som også i dagens bruk. Og jeg tror at man skal se på dem som det. Og jeg tror at man skal prøve å bidra til å kunne utvikle også den private delen av dette markedet, som absolutt der. Så det mye å hente i det nordiske, fordi disse fagene selvsagt vil være små. Derfor det viktig å finne felles løsninger. Og så vil jeg gjerne understreke et poeng som ikke har vært nevnt, og det at vi har jo en forpliktelse gjennom UNESCO-konvensjonen for immaterielt kulturvern, som vi faktisk har undertegnet alle land i Norden, og som gjør at dette noe vi har forpliktet oss til å ta vare på fremover og bidra til å få til.
Jeg vil også nevne stipendordningen for håndverksfagene og Norsk håndverksutvikling, som jo faktisk sitter på den kunnskap som skal til for å få dette i gang.